Nå har du muligheten til å løfte frem i lyset de som gjør alt for at andre skal skinne. De som holder isen blank og vaffelhjertene varme. Og som syns glede og seiersrop er betaling nok. Kjenner du en ildsjel innen idretten som fortjener en utmerkelse? Da går du inn på nrk.no og tipser oss. Nå kan du være med på å bestemme hvem som vinner prisen Årets ildsjel, som deles ut på Idrettsgallaen lørdag 7. januar.